President, jeg vil gjerne komme par merknader helt til slutt. For det første, så er, altså, dette er en sak med flere, det er flere spor og flere forskjellige diskusjoner. Og som jeg var veldig klar på i mitt innlegg, så er det ikke sånn at jeg eller regjeringen blander det som er kontrollkomiteen og det som er Stortinget. Men premisse, og det er mulig jeg da har misforstått, men slik jeg har oppfattet premisse i en del av spørsmålene fra opposisjonen, så har det vært at kontrollkomiteen burde fått, eller nærmest har, en rett til å få disse dokumentene utlevert hvis man ber om det. Det har jeg da argumentert for at regjeringen mener ikke er tilfelle. Og så er det sånn at den diskusjonen vi har i dag handler om noe annet, for den handler om Stortingets mulighet til å be om å få disse dokumentene utlevert med utgangspunkt da i paragraf 75 F i Grunnloven. Det er det ingen som bestrider at Stortinget har en slik rett til å be om det. Så kan det være en diskusjon om hvor ofte har man brukt den retten. Det skal jeg ikke gå inn på nå, men det er det ingen som bestrider. Og det betyr også at jeg antar da at representanten Tetzschners poeng om at kun private brev er unntatt, det gjelder da nettopp den diskusjonen som man har med utgangspunkt i Stortingets rett til å be om å få utlevert dokumenter med utgangspunkt i Grunnlovens paragraf 75. Og det er en vurdering som jeg også vil dele når det gjelder den diskusjonen vi har i salen i dag. Og derfor er det også, som jeg sier, helt åpenbart at Stortinget, hvis man fatter et vedtak, så vil selvfølgelig regjeringen rette seg etter det. Og så, president, er det greit å understreke igjen at dette er ikke kommunikasjon mellom departementet og den ytre etat. Som statsråd Hauglie også har redegjort for, så har oppfølgingen av møtet med alle konklusjonene og nettopp kommunikasjonen mellom departementet og den ytre etat blitt sendt over til komiteen. Dette er et internt dokument, et møteforberedende dokument. Det er heller ikke, som jeg ser at komiteen også har registrert, ikke et referat. Og så er det en ting, president, som er viktig å si helt til slutt. Bare for å oppklare, det kan godt hende det er unødvendig å si, men det er selvfølgelig ikke sånn at det er statsråden selv som setter grensen for hva som er relevant informasjon etter eget forgodtbefinnende. Det er veldig viktig å understreke. Det er et av de aller viktigste ansvarene man har som statsråd, ikke minst når det er saker i kontroll- og konstitusjonskomiteen. Det er at når kontroll- og konstitusjonskomiteen ber om alle relevante dokumenter, så skal de få alle relevante dokumenter. Og det betyr at diskusjonen her dreier seg da om de prinsipper som Stortinget selv har, etter min mening, sluttet seg til, som tilsier at den plikten ikke innebærer å levere ut en plikt til å levere ut interne dokumenter. Det har blitt gjort unntaksvis. Men som sagt, så kan Stortinget be om å få det utlevert etter paragraf 75.